kan ikke noe i den. Det er en tung knøvel. Og han har en lenker. Han blir brukt til alt det som grovt og tungt. Og så han en god til å hakke i. Her har vi tve slag av kokkaknøven. Hette den vanlige kokkaknøven. Den som kokka bruker til grovt arbeid. Hakka mandler vi, kjører sildre og annet. Og han kan kjøre lengt og til han lenker. Hette en sotoku-knøver. Sotoku! En japansk kokkaknøver. Og året merker at du kan bruke den til tre imisting. Og til å kjøre, skiva og hakka. Og det kan hende selvsagt eisene, men hvis den her, han nok så lettere arbeid ved, fordi han så stort. Kokkaknøren, han kan eisen nøytes til å kjøre kolottsteig ned i og annars året, han deilig lenker. Det som man skal anse ekte ta, det er til at fibrene, det er litt akkurat som såles her. Og tror skal man skjære akkurat øvå til fiberen, og skjære der av, så synes jeg tennene ikke har sånn ekkert arbeid jeg gjør. Det er fucking godt, altså. Samla mestir og spara 40% tað du keypir eftir knívar við Miglagerra.